hard in de klas vandaag? Ja. Mag ik niet op een tiende klas keren, dan zal ik wat doek het op. Ja. Rond het wiskam je al, tror jeg. Jeg fant ikke skapet! Jeg fikk en av min alder nå! Hei, det var din dritt der du har lagt henne! Jeg kjøpte noe til meg og noe til dere, og så la jeg noe til veska di. Hva er det oppi her? Hva er det her for noe? Insekter! Skal du et challenge? Ja. Den dritten her viser å spise insekter i dag. Æsj! Vi starter med mel og rømmer. Ja. Det er faktisk ekte insekter. Ja, ikke. Ikke levende, selvfølgelig. Ja, æsj. Du må pusse brillene mine. Du er ikke dritt. Altså, alle insekter lukter dritt. Det kan bli ekkelt. Oi. Ikke. Ikke rart. Det er dyr å få! Smake. Ja, vent litt da. Æsj, den helt myk! Endre! Begynne! Det er seg to! Herregud! Det larver. Æsj. Ok, en, to, tre. Ikke så aller verst, egentlig. Den tørr. Smak det. Papp. Jeg bare tok en liten bit, da. Vi tar ut igjen. Vi må ta noe grasshopper. Og etter smaker det forferdelig. Chili grasshopper. Ja. Det blir verre og verre for hver smak vi tar. Ja. Det er chili. Det er godt. Det lukter tomat eller noe. Så godt. Æsj. Sånn ser altså de ut. Men da, men da, men da, men nok er her. Av! Au! Jeg holder på den! En, to, tre. Ikke mange. Det går til, ja. Det neste vi skal teste er grønne vever. Maur, det er maur, altså. Du er jo rene maudronninga, du sa. Jeg er dronninger, jeg vet du. Jo, Teddy, hun er bedre på meg. Hun skifter etterpå. Ja, men jeg er jo bedre nå. Jeg mødder deg fort her i dag, jeg er sulten. Jeg har hele dagen. Jeg skal vise nå, det er maurene. Kan ta lokket, sånn som maurene ut. Ekte spiselig maur. Ei! Det er dritgodt ut. Hvor er maurin da? Nei, jeg mistet den. Kan du få den til? Æsj! Hva er det da? Æsj! Er vi klare? Nei. Æsj! En, to, tre. Æsj! Det smaker ingenting. Nei. Det er ikke sure engang. Nå har den til, ja. Nei, æsj! Det smakte ingenting. Jeg bare drikker tårteflaske. Ja, bra. Jo, Jun!
Passe på meg! Vi skal hjem og skifte etterpå, lille Per. Ja, nå! Ja, snart. Ja, men skal jeg komme til neste ting, eller? Kjæring. Ja. Og det siste vi skal teste i dag. Giant waterbugs. Ja, jeg tror på filmen min går inn på gym. Jeg er spent på det, altså. Ja, det er jeg også. Det er delikatessen nede i Asia, det vet du. Han gjør den. Går på pelen min rundt. Nei. Den gjør det når den blåser ut, vet du. Men det er ikke fly bort, da. Ja, han har jeg sett før, ja. Det gjør du ikke, vet du. Nå er jeg spent på de klippgriper her, altså. Æsj, det lukter jo prompt. Ja, det lukter, hva skal jeg si, sakpris. Har du slitt? Ja, vi har en svær en, ja, altså. Det er jo prompt. Man kan ikke døde deg, vær så god. Nå må du ikke være fatt. Vær så god. Er det for dritt, da? Nei. Vær så god, helstring. Du er dumt. Æsj. Er dere klare? Nei. Nei. Er dere ikke klare, altså? Den må ikke hive de beina, det er dyrbare, vet du. Bøh! Er dere klare, altså? Nei, Gud! Hva er det? En, to ekte biller. Waterbugs fra Asia. Er dere klare, eller? Nei. En, to, tre. Det smaker nesten ingenting, da. Det smaker for noe bakker tre. Det knasing er ekkel. Nei, kom igjen, da. Se som den blir sitt på hula. Kom igjen, da, lille Per. Hva er pegg nå, vet du? Nei, fisk. Det smaker sagflis. Jeg kaster rundt deg, herregud. Nei, for du synes jeg ikke noe om. Vi skal i terningkastet, folkens. Teddy var herregud. Var det de vi tok først, eller? Var det de vi tok først, eller? Ja, det var det de vi tok først. De smakte dritt. En! Da må jeg bare henge meg på og tegne kast 1 for melormer. Hva er det du har kjøpt? Hva er det han kjøpt? To, da. Gressoppen med chili. Du? Ja, da må jeg henge meg på, så jeg kanskje ville sagt mer. To for chili-gressoppen. Hva er det du liker så fritt? Herregud. Maur, Anne, da. Dronningemaur. En. En. Jeg er enig, det smakte ikke en dritt. Nei. Kast igjen. Nei, du er... Og til slutt... Du er dritt, sikkert kan bare smake dritt. Waterbugs. Terningkast S. Terningkast S. Det smakte bare sagflis, da. Terningkast, da. Terningkast S. En. Da, du da, lille Per. Terningkast S. Ja, da slenger jeg bare på å si terningkast 1 på Waterbugs også. Du, hva er det du driver? Du kjøper sånne dritt der på dritt. Det var så galt. Jeg fikk det av onkeren min, han der... Du vet hvem han er, vet du. Han har vært en god drikk og sånt her. Tormod? Nei. Han er det. Alt er fuglesang, vet du. Fuglesangen, ja. Han er kul. Ja, men han der er jo ikke noe kul. Men er vi ferdig for i kveld, da? Vet du hva som er dag? I dag. Jeg følger med andjegger. Hva? Jeg følger med andjegger. Altså, det gjør jeg også. Jeg føler meg litt mer... Jeg var på fylla her, altså. Følger meg litt annerledes her, jo. Litt mer damte. Bamsekrig! Nei, jeg driver med. Oppfør deg som voksen menneske!